I Nove, Mesto vi klare for sprint for kvinner I verdenscupen I skiskyting. Sesongens 22. verdenscuprenn og sesongens 9. av 10 sprinter. Det nærmer seg slutten av sesongen. Det bare denne helgen I Nove, Mesto igjen før det hele avsluttes I Östersund I Sverige neste helg. Og det ligger vel til rette for at Tiril Lekhoff skal kunne vinne verdenscupen I år. Alt tyder I hvert fall på det. Sprintcupen har hun allerede vunnet med 5 strake seire på rad da i sprintcupen. Vinner hun nummer 6 her, så blir hun den første gjennom tidene som vinner 6 renn på rad I sprint. Både for kvinner og menn faktisk, så hun virkelig historisk nesten hver eneste gang hun går renn og Tiril Lekhoff. Det må være en spesiell følelse, Ola, å være så innmari I dytten som det Lekhoff nå. Ja, det helt klart. Hun har jo hatt en fantastisk sesong og har et nivå. Altså, I løpet har hun vært en av verdens beste I mange år, men på stamplass har hun levert løp etter løp med topp skjøting og så stabil. Og jeg tror hun fort kan være den som vinner I dag også. Ja, og hun en av 6 norske på start da. Det Ingrid Landmark Tandrevold som først ut av de norske med start nummer 24. Så det start nummer 30, Tiril Kampenhaug Eckhoff. 33, Marte Olsbø Røysland. 40, Karoline Knotten. 64, Ida Lien. Og 100, Ragnhild Femsteinevik. 104 kvinner på start. Først ut av dem hun som vant sprint her I fjor. Nemlig Denise Hermann fra Tyskland. Og Hermann, hun ikke så lett å spå denne sesongen. Gikk en brukbar sprint her sist helg, men langrennsformen. Og det ikke på grunn av langrennsfarten egentlig, men hun litt for ustabil rett og slett. Ja, gikk jo dårlig løpet sist helg, 48 sekunder bak tidlig I løpet. Det mye. Så har vi en episode da, Lunde, som litt spesiell for det jo nesten litt risky å arrangere igjen. Se på dette. Dette fra I dag morges. Se på den lysmasta der. Som altså rett og slett bang, bikker og deiser rett ut I løypa. Og det gikk altså bra. Det var ingen som ble skadet, men ganske dramatisk. Det var mye vind I morges. De hadde sikret disse mastene, men så var det vist snøsmelting da. Det sånne mobile master som gjorde at den ene hadde forflyttet seg. Og da vi jo litt spente på hva IBU sier om sikkerheten rundt dette rennet som Johanna Tellerheim blant annet med på. Today before the zeroing of the women's sprint, we have an incident on the course on the last uphill towards the finish. One of the temporary light poles fell on the course. First of all, I need to say there were several guys extremely lucky that nothing happened. On the first place, this should never happen, of course, at the venue like Biathlon venue is. On the other hand, we checked everything in the morning after the very strong wind, if everything is still stable. At that point was everything still good, but because of snow melting, one of the masts got loose from fixation on the bottom, slid over and fell on the course. We definitely regret this incident, but sometimes there are several factors that we should take into account. Now all the rest is of course triple checked again, so that competition sprint woman is completely secured and safe. Ja, vi får håpe at Borut Nunar, som reisedirektør I IBU, har rett, for det var flere mobile master I den bakken der. Og skulle det skje under en, så vil det jo være rett og slett en skandale. Men vi får tro at sikkerheten på plass, og at dette ikke bare dobbeltsjekket, men trippelsjekket nå. Ola, det var ikke bra bilder, og det var ikke langt unna heller at det gikk gærent, faktisk. Nei, det var bare nesten flaks. Altså, vi så på den ene der hoppe unna da Masta kom der, og det hadde den vært der et sekund tidligere, så hadde det gått skikkelig galt. Ja, det hadde fått fatale følger, rett og slett. Det hadde ikke vært bra I det hele tatt, så godt at det gikk bra, og håper at det ikke blir noe tema igjen I noe verdenscuprenn I skiskyting. Lisa Vitozzi ute med start nummer 8, og ja, sa jeg at Denise Hermann vanskelig å spå. Hva skal vi si om Lisa Vitozzi da, du? Som ble nummer 3 på sprinten sist helg. Og slo til med 8 runder og 27. plass på jaktstart.
Ja, det jo helt utrolig. Hun som en gang var så stabil på standplass, Lisa Vitozzi. Begge de italienske stjernene, for å kalle dem det, ute da. Dorothea Wierer med nummer 6 og Lisa Vitozzi med nummer 8. Og vi har fått passeringer ute på 0,9 kilometer. Ja, Denise Herman har faktisk kommet til, først, til punkt nummer 2 på 1,6. Det jo 2,5 kilometers løype. Herman raskest på det første punktet. 1,2 foran Simon. Og lagvenninnen til Simon, Justine Bressas-Boucher, står her med start nummer 10. 9. plass på sprint sist helg. Det var egentlig en opptur det, for Bressas-Boucher, hun har skutt veldig mye dårlig I år. Ja, altså en veldig dårlig sesong, altså, og skyttemessig har det jo vært rett og slett elendig. Vi ser litt på, ja, Wierer 2 sekunder bak, det ikke så verst åpning der til henne. I bedre form egentlig vært utover I det siste Dorothea Wierer og kan kanskje være med å kjempe om pallplass med god skyting på sprint. Det satt ganske bra sist helge da med 9 treff på sprinten, da ble nummer 5 og jaktstarten der var også I likhet med Vitozzi sin helt håpløs, skjøt faktisk 9 bom Dorothea Wierer. Når skjedde det sist? Det har jeg etter sjekket, Andreas, men har det skjedd tidligere? Det kan umulig ha skjedd før. Nei, det tror ikke jeg. Altså, 34. plass med 9 runder på Dorothea Wierer. Men vi så Persson ut da. Hun skjøtte 23, for gikk et fantastisk løp. Hadde beste tid på den jaktstarten. Ble havnet rett utenfor pallen. Men jeg tror ikke hun var så veldig misfornøyd med det. Så ikke I hvert fall sånn ut på det hun la ut på Instagram. Hun var strålende fornøyd med den innsatsen, Linn Persson. At hun endelig følte at kroppen svarte, og I tillegg at det ble så bra skyting og et så bra resultat. Vitozzi heller ikke ute av det her på den første kilometeren, så hun jevn med Wierer. Men Herman fortsatt, hun ikke raskest på det punktet, for det nok en gang Marie Eder da, som har åpnet sterkest, så hun egentlig likt med Vitozzi der. Eder la seg inn foran, så hun gjorde om litt på lista. Det veldig fine skjøterfører nå. Det var ganske mye vind på starten på innskjøtingen, men nå det roset ned helt vindstille, så å si. Og litt Herman. Lav. Ja, åkant venstre der. Bruker blinken nede til høyre, har 2 av skuddene vært, og 1 nede til venstre, og det siste sitter ganske midt I. Så fullt hus, og Dennis Herman da I favorittskiktet fortsatt etterliggende skyting. Bruker litt tid her på å få opp seg de stavene. Jeg har nok hørt et intervju med hvor hun snakket om sommertrening, at hun var egentlig alt for god form I sommer. Hun var helt suveren på tyskmesterskapet på rulleski, og har ikke klart å fått ut den langrennsformen som hun trodde hun skulle få til I år. Preuss har jo faktisk vært bedre på ski denne sesongen enn Denise Herman. Ja, Preuss har hatt et bra løft langrennsmessig. Jeg har vel aldri vært så god på ski som hun I år, og har vært, ja, faktisk gått like fort som Herman. Må jo nesten si at hun har fått litt dårlig betalt I år, Franziska Preuss, med den formen hun har hatt. I VM, altså 8., 5., 7., og hva var hun på fellesstarten? Hun var høyt oppe der også. Ikke på pallen. Simon bommer. Ja, det litt sånn typisk skyting. Åkant venstre heldig der. Og se på den bommen der. Altså, det en bom på 3 centimeter. Det et skikkelig dårlig avtrekk. Der det typisk. Følger ikke skøttet ut der, og avslutter vil ut I løpet raskest mulig. Ja, det en litt dum idé, egentlig. Ganske logisk at man vil raskest mulig ut I løypa, ja, men det ikke så smart å tenke det. Det såkalt ettertrykket da, som jeg har pratet på en del ganger. Altså, du holder riktig avtrekken etter at du har skuddet gått, så du ser kula inn I blinken. Og det tar vel ikke så lang tid, men det kan vel føles som en evighet, kan jeg tenke meg? Det tar vel kanskje et tiendel eller to, da, så det ikke mer enn det, men det så viktig å gjøre det. Chevalier Boucher hadde en flott start på VM, da var hun på pallen på sprint og I det hele tatt. Så datt formen voldsomt underveis, men brukbart med her da. Wierer på tur inn, har en ganske god tid inn her også, bare 3,3 bak Herman. Lagvenninnen til Chevalier best på 1,6. Pressas raskest der faktisk, og desidert raskest også. 5 sekunder, 5,7 foran Eder og 6 foran Denise Herman, så hun går veldig fort I dag til å begynne med. Noen åpner jo for hardt, det har vi sett før. Ja, det. De så kanskje åpningen til Johannes I går, og den var veldig hard, altså. Ure ble litt tøft opp I. Maskinmessig her. Ja, det ser jeg, så stopper hun opp. Men ja, treffer, og treffer igjen.
Men henter seg inn da, følte at det var litt urolig at her og klarte å hente seg inn. Det litt sånn, de beste gode på det der. Leder da, som også sist helg hadde en veldig god åpning på sprint, men klarte ikke å henge med utover I løpet og heller ikke på skytebanen. Det var ganske bra på liggende da, men ser at hun jo veldig urolig, bruker store bevegelser på ladingen, ser jeg her. Ja. Det liksom ikke noe sånn topptrill og får en bom der. Og da blir det bom. Mer spennende da med Vitozzi som kommer inn. Bare 3 sekunder bak, Eder. Ja, på matta nå. Vitozzi I gang med drillen og nede I stilling akkurat der. Veldig god første runde av både Vitozzi og Virer. Det skal vi merke oss. Henger med stort sett Dennis Hermann her. Spennende også kom det en bom da. Det likskjøtingen som har vunnet store utfordringer for Vitozzi og får 2 bom her nå. Og det løpet rødlagt, runder, ja. Og det kommer en jaktstart her også, så det nesten to løp som ryker på 3 skudd. Ja, det det altså, det Bressas Moshé inne, og for en inngang. 12 sekunder bedre enn Mari Eder. 12,8 bedre enn Dennis Hermann som kommer her. En helt vanvittig åpning av Bressas Moshé som straks skal inn og klar på skive 5. Ja, jeg legger seg ned akkurat nå. Og får tapp skjøtteforhold helt vindstille. Har vært veldig ustabil på stampel som sagt, men 84% på ligg da, så det ikke helt håpløst det. Stående betydelig dårligere. Ja, for en første runde. Den skal noen av dem få kjenne på, tror jeg. Ja, litt lågt treff. Det ser jo bra ut. Rolig, ja. Men kontrollert og trygt, og da blir det redelse også ut for Justine Bressas-Boucher, som også var 16 sekunder bedre enn Virer inn da. Og han var nesten på vei inn I strafferunden, så det ut som. Ja, det var usikker. Hun jo godt kjent der, men slipper det nå. Bressas-Boucher, og da det redelse. 7,7 sekunder foran Dorothea Virer, 11 foran Denise Hermann. Og Hanna Øberg I bedre slag enn hun har vært, ser det ut til, for se på den passeringen. Ja, den jo kjempebra av Øberg, som var så langt bak på sprinten sist. Det var jo 51 bak Tiril. Matcher Bressas Boucher, og det en kjempefin rygg for Dorothea Virer å ligge I. Flott opplegg for Virer. Men hun tar ikke den ryggen så veldig. Øberg går veldig fort, altså. Ja, helt annen fart på nå enn det som sagt var sist her, da, for ja. Da var det meget tamt det hun gjorde. Chevalier Boucher med nest beste inngang. Da har Frankrike et eller annet under skiene som gjør at de glir veldig godt på første runden. Jeg tror de har en eller annen topping som meget bra I dag. Ja, du nevnte topping. Det ikke sikkert at den varer den glien der så veldig lenge. Nei, da, det handler om å finne den rette mixen da, av topping og diverse her produkter. Det en voldsom vitenskap det her. Linn Persson som vi skrøt sånn av, hun har da fått en bom og gått ut etter første skyting på fjerde plass, 28,8 sekunder bak Bressas Boucher. Hanna Sola kommer inn med god inngang. Ja, har gått kjempefort I hele år da, og det jo, hadde jo tredje beste langrennstid på sprinten sist helg. Og Chevalier Boucher da får en runde. Og Tandrevold har startet som første norske. Tiril Eckhoff starter om nøyaktig 2 minutter. Ser også Hermann inne på stående her nå, der har vi bildet av. Ja. Her den første av favorittene inne, med start nummer 1. Denise Hermann, og begynner bra. Fikk Sola 2 runder, bare sagt det, så vet vi det. Nå får vi satt en standard her som blir vanskelig. Ja, Denise Hermann skyter 10 treff, og da hun en pallkandidat, og til og med en vinnerkandidat her med den skytingen, Denise Hermann. Hadde dette vært I fjor, så hadde vi sagt at dette det bare Tiril Eckhoff som kan slå. Jeg ikke så sikker på det med den langrennsformen Hermann har vist I det siste. Jeg tror flere kan slå henne, for hun ble bare nummer 10 med 1 bom forrige helg. Men nå hun ute med fullt hus, så får vi se hva det holder til. Så Preuss da skytter rast og bra, ser vi. Meget rast også. Og en flott serie. Ja da. Det blitt supre forhold nå, helt vindstille, så nå må du nok ha 10-3 skulle vinne I dag, tror jeg. Fikk vi sagt at Chevalier Boucher gikk ut på 6. plass etter en bom, 31 sekunder bak Bressas. Her ser vi at Franziska Preuss går ut på 2. plass. God åpning for Franziska Preuss. Tyskland har noe bra på gang her. Og Tandrevold til passering med. Hun med så til de grader her på første passering, Ingrid Landmark.
til andre valg. Ja, veldig bra åpning på Ingrid da, må jeg si. Sjetteplass det, og hun vanligvis litt sånn, ikke veldig startrask, så det synes jeg var en flott åpning, og det synes sikkert Tiril Ekhoff også, hvis hun fikk det med seg. Her hun I hvert fall klar da. Verdenscupleder Tiril Ekhoff. Hvis alt går veien, så kan hun sikre verdenscupen allerede denne helgen I Nove Mesto. Hun veldig nær å bli sammenlagt vinner, men fem renn gjenstår. Da ønsker vi Ekhoff lykke til. Startnummer 30 med gult og rødt startnummer har altså vunnet fem sprinter på rad. Det har også Magdalena Neuner gjort en gang I tiden, men de to de eneste. Så Simo inn her fikk full på stående med to runder på ligg blir for dårlig. I det jeg ser at Vir inne her, og også ser jeg Hanna Øberg på tur inn. Ja, hvorfor slår hun så mye på gassen? Hun var jo bra med hele veien. 3 sekunder bak bare på 1,6. Nå hun 12 bak Presas. Ja, har hun feilberegnet farten over flata her, eller har hun bevisst gått inn rolig? Virer. Ja, han skytter bra her da. Det jo... Ja, godt gjort da, Virer. Og... Ja da. Her det nivå. Se hvordan hun stopper opp på det tredje skuddet. Og safer inn og skyter fullt. Ja, Øberg skytter jo også meget raskt og bra her da. Ja. Å, perfekt skjøtting. Tar jo inn en del av det tappte med den raske serien, Øberg. Det tappte, så mener jeg, fra siste passering og inn til skyting. Siste passering, der var Tandrevold nå på 1,6. 4,5 sekunder bare bak, 4,5 sekunder bak Bressas Borsé på en femteplass. Og Virer, hun foran Denise Herman. Den I siste runden blir interessant. Ja, spennende å se da. Virer kan gå bra siste runder, og så spennende også om Herman litt bedre form I dag. Og Øberg ut på tredjeplass da, det bare Bressas. Og Preuss som foran henne, Marte Ols Preussland, var så lykkelig over å være tilbake på pallen sist. Tredjeplass på jaktstart. Det smakte veldig godt etter en lang tørke, får vi si det sånn. Ja, gikk jo fantastisk bra på sprinten, både Tiril og Marte suverent. Nummer 1 og 2 I langrennstid da, kan du få til den samme I lag, så... Det blir vanskelig å slå det. Ja, det ser jo ut som det går ganske bra her nå, så spent på om de best også I dag. Normalt vil de jo kanskje være det. Alem Bekava, en av de som vant sprint denne sesongen før Tiril Ekhoff overtok tronen. Og Bressas Borsé inn på stående her nå da, på matta det her. Åpningsfarten til Ekhoff, et halvt sekund bak Bressas Borsé på 0,9. Alem Bekava melder seg på. Med fullt hus. Bressas Borsé da I gang, så jeg klar her nå. Og bommer. Ja, litt... Og to bom. Og kikker opp. Og da sjansen borte. For... Bressas Borsé som hadde suverent beste inngang. Han klarer å ta seg litt sammen her nå da. Får et langere enn hun gjør I dag. Får to runder. Og det kan bli høyt opp det. Vi ser Tandrevold kommer inn. 16 sekunder altså bedre enn Dorothea Virer inn her for Bressas Borsé. Klarer ikke å hente det på den siste runde selvsagt. Og Tandrevold henger med. Gått en kjempefin åpningsrunde. Det fine farhøl. Se på et annet bilde. Så også helt vindstille. Bra I gang. Ja, det bra skutt av Ingrid Landmark Tandrevold. Det rolig og kontrollert, og det sikkert, og det fullt hus, som Denise Herman hadde. Herman har satt en standard med 10 treff, Virer fulgt henne. Det høyt nivå på denne sprinten. Og her kommer Denise Herman inn, så blir ventetiden lang, lang, lang for start nummer 1, som gjennomførte perfekt. Og så får vi se hvor god langrennsformen hennes egentlig Nå har hun I hvert fall sjansen. Så skjøt Fialkova start med 25, pult på sin liggende serie. Det også en ganske bra inngang.
Ja, det var 16 sekunder bak inn. Bak da, men vi skal ta henne ut. Tandrevold gikk ut på 5. Ja, hun foran Tandrevold, ja. Så ja, hun skjøt raskt og bra. Ja. 9 sekunder bak på en sjetteplass er Fjalkova. Da Tandrevold på en sjuende. 11 sekunder bak, og det to tideler foran Denise Herman, som vi nettopp så. Chevalier Boucher hadde jo en runde på første. Da blir kanskje ikke det så interessant. Vi kan heller nevne at Presas Boucher gikk ut på tredjeplass etter to strafferunder, 35 sekunder bak. Så var Hauser inne der, skjøtt fullt på sin liggende serie, men det kanskje ikke en god nok fart i løpet. Chevalier Boucher får nok en runde da. Hauser ut på 9. plass, 12 sekunder bak. Thierry Lekhoff på 2. plass på 1,6. Bare bak Presas Boucher og foran resten. Presas Boucher er jo ikke noe trussel for den som vil vinne dette rennet. Da ser vi Preuss inn i da. Absolutt kapp av litt fullt her på den serien. Rast i gang, ser vi. Og se på den rask skjøtting. Og ja, så kommer det en bom da. Ja. En runde. Og da hun bak Dorothea Wierer. Og antagelig også bak Denise Herman. Det hun selvsagt. Hvordan går det mellom Wierer og Herman? Wierer holder koken, men 8 tideler bak på 6,6. Vi skal begynne å vente på Dorothea Wierer, tror jeg. Til Lekhoff på Turin. 3 sekunder bak Presas Boucher da. Og Tirel inn på matta akkurat der da. Nest beste inngang. 3 sekunder bak. Tandrevold og for øvrig tredje raskest inn. Og her og Preuss ut, bare 13 sekunder bak etter en runde. Tiril klar i stilling nå. Begynner bra. Begynner raskt der også. Ja da! Thierry Lekhoff, perfekt! Jeg tror usikkerheten på liggende er borte. Her ser vi at Wierer kommer for sent til å slå Herman 4,4 sekunder bak, men Thierry Lekhoff fra Fossum tar ledelsen etter liggende skyting. 3 sekunder foran Presas Boucher, 5,5 foran Preuss, 7,8 foran Vallebekava, 8 foran Øberg, 10 foran Wierer, 14 foran Tandrevold for å nevne noen, og 14,4 foran Denise Herman som leder i mål. Ah, det var en bra serie altså. Offensiv og bra serie. I det jeg ser at Øberg er på tur inn på stående her. Hanna Øberg, tredje beste inngang. Start nummer 19 har 14 sekunder opp til Presas Boucher, men hun er jo ikke noen trussel. 3 sekunder opp til Preuss, som fikk en runde. Så vidt foran Dorothea Wierer er hun. Det har vært fantastisk god på stående i hele år. Og bommer. Kom det bom. Ja, og to bom. Sprekker her Hanna Øberg. Prøver å samle seg. Ja, det var en skuffende serie. Ja, hun er litt ute av det med tanke på verdenscupen sammenlagt Hanna Øberg. Det er jo snart bare Thierry Lekhoff som henger med der. Her kommer Marte Olsberg Øsland. Ja, på tur inn der. 11 sekunder bak. 8. beste inngang. Litt beskjeden åpning. Ja, det var det. Spennende å se på Marte på liggende nå. Trøbler veldig der nå i siste. Vi ser om hun kan gjøre en bra serie. Så kom det en bom venstre da. Midt i. Åh, er borte. Da blir det vanskelig. Er borte fra seierskampen her, Marte Olsberg Øsland. Dessverre nok en gang. Med 2 runder på liggende. Og 2 runder på Øberg. Da er Rekhoff veldig nær og vinner verdenscupen sammenlagt her etter hvert. Det skjer ikke i dag, bare så det er klart. Hvis alt går veien for Rekhoff, så kan det kanskje skje i morgen. Det må finregnes. Justine Presas Boucher. Vi ser Tandrevold på vei mot stående skyting. 2 runder ble det på Presas, og det langrennet her, det er så gnistrende godt. Først Vitozzi over mål. Alle Becker var inne på stående her da. Eckhoff taper bittelitt til Presas Boucher til første passeringspunkt. 8 tideler. Hallenbecker var... Oi, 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 oi. For en... Ja, bommer på siste. Hadde et kjempeløp på gang der, altså. Det har også Elvira Øberg, faktisk. Hun har passert inn til skyting nå. Ja, på natta akkurat nå. Gjør seg klar her. 9,5 sekunder bak Presas Boucher, som har gjort seg ferdig her da.
men med to runder så hun litt ute. Helt annen fart på Øberg I dag mot det var sist helg. Nummer tre I mål ved statsbudsjett, 37 sekunder bak Denise Herman. Øberg ruller rast og bra her. Ja, en bra serie på Elvira Øberg. Ja, det bra. Da hun høyt, høyt oppe. Tandrevold inn til skyting. Nummer 5, 14,6 sekunder bak Presals Borsé. Hun foran Denise Herman som leder I mål, og så vidt foran også Dorothea Wierer. Kom igjen da, Tandrevold. Nei, dessverre. Bom da, dessverre. Og da hun ikke på pallen I dag, tror jeg. Nei. Det så høyt nivå her, men kan få en veldig fin plassering. Ingrid Landmark Tandrevold. Nei, så blir det to bom. Da blir det to bom. På stående, dessverre. Tiril Eckhoff leder fortsatt ute på 4,1. Og nå har hun økt med et sekund igjen, så hun 3,3 foran. Totalt på runden har hun da økt med tre tideler og går like raskt som Bressas Borsé. Og Fjankova bommer på stående her, ser vi første skuttet da. Vi endelig tilbake til toppen her nå da, etter koronaperioden sin. Ja, men det kommer en bom til, så... Ja, det gjør det. Det skal passe alt sammen. Tre runder. Totalt sprekk I dag. Ja, rett og slett. Eckhoff har altså 19,6 sekunder til Denise Herman på 4,1 kilometer. Så det ser veldig lyst ut for Tiril Eckhoff her. Men ståneskytingen gjenstår. Ser vi, Halser også I gang på sin ståneskyting da. Men det går ikke fort nok, tror jeg, løpet I dag. Har falt litt sammen formessig Lisa Teresa Halser. Ja, så bomma hun da og får en runde. Var inne 24 sekunder bak på en 9. plass. Så kommer Price. En runde og 11 sekunder bak. Hadde ikke flere skøytetak igjen på slutten, men greit nok. Bra gjennomført med en runde det der. Og Knotten starter med 40 inne her da, på liggende nå. Tiril Eckhoff skal vi vente på til stående skyting også. Ja, 15 sekunder bak. Vi ser Knotten nede, eller til venstre I bildet da. Ja, starter med bom på første da. Treffer her nå da, to treff. Får en runde på liggende. Eckhoff har vært ute I 11.30, ser vi henne. Der kommer hun. Der kommer hun over standplassen til kampen av Eckhoff. Og skal inn og skyte for nok en seier. Hennes 11. for sesongen I så fall. Og da får Ivona Fialkova ha oss unnskyldt. Det ikke interessant nå. Eckhoff passerer inn. Kommer inn nå, ja. Nå ser jeg øyeblikk. I det bildet jeg har I hvert fall. Og hun faktisk... Ja, hun 1,2 foran Bressals Borsé har slått av litt på tempo da. På matta akkurat der da, Tiril. Fine farvel. Ørliterann trekk fra venstre. Og, ja, der har vi ja. 17 sekunders ledelse på Denise Herman. Herman har gått en gnistrende siste runde. Jeg tror hun må skyte fullt for å vinne. Ser jo veldig bra ut og offensivt ut. Der kom bommen. Kom igjen nå. Jobber. Må ikke stå for lenge heller. Må treffe, ja. Hun I kampen fortsatt, Tiril Eckhoff, for hun skyter vel litt raskere enn Denise Herman her. Herman målt på, ja, det var rask skyting på Herman dessverre på den serien, så hun tar ikke så mye innpå der. Det blir tøft dette for Eckhoff. Det blir veldig tøft med tanke på seieren. Det jo et supert resultat igjen. Ja, og så gikk jo Tiril noe helt ekstremt siste runde på sist sprint da. Det var ingen I nærheten bort fra Marte Olsen på Røyseland. Men nå har Herman gjort litt det samme, har beste tid. Så ja, ja. Vi får se hvor mange sekunder bak det blir. Puskarcikova skyter bra her, men vi mest opptatt av Tiril Eckhoff, som dette. To sekunder bak Wierer. Og foran Herman faktisk. Foran Denise Herman. Ja, da kan det gå. Da kan det gå. Da ville vel... Det ville vel vært dumt å tippe noen annen vinner enn Tiril Eckhoff da, Ola? Ja, jeg hadde tippet Tiril Eckhoff. Skal det bli nok et seier da? Ut fra det jeg har sett av hennes avslutninger her sist helg og hele vinteren. Ja. Men, altså Herman tydeligvis I bedre form da, klart bedre form. Men likevel ikke utklasset konkurrentene på den siste runden, Denise Herman. Hvis vi skal finne argumenter for Tiril Eckhoff, så det bare ett sekund ned til Preuss på siste runden. 5 til Bressals Borsé. Det en god runde, men det skal vel kanskje være mulig å gå bedre. Her kommer Hanna Øberg etter 2 strafferunder og 8. Plass her. Og datt litt sammen I langrenn også på slutten her, Hanna Øberg. Gjorde faktisk det.
Tappte 26 sekunder til Herman på siste runden, det var mye. Ja, det enormt mye, altså. Det litt avhengig av hvordan forholdet blir også. Forklart mobil litt mer oppgått enn da Herman gikk. Ja, ikke si at forholdene skal ødelegge for Ekoff her da, for den fantastiske seiersrekka hun har. Så det litt det at det veldig møkkete snø I dag, veldig mye barnål I skogen, men det tror jeg det norske smøreteamet har gode produkter under skia som gjør at hun kan gå veldig bra. Ali Bekava veldig nær I dag da. Og kjempe om en pallplass. Men havner utenfor pallen. For tre stykker allerede foran denne her da. Marte Ols Brøysland inne på stående her nå da. Viktig den for Marte Ols Brøysland med tanke på jaktstart. Ja, da på 21. plass 1.06 bak. 49 optivirer. Som leder etter skyting. Ser jo veldig kontrollert bra ut dette da. Ja, god skyting det. Det var litt gode gamle Marte Ols Brøysland på stående. Ja da, nærmer seg nå på stående. Og var jo en av verdens beste ligneskytter før jul her, og så har det luttet litt sammen dessverre, den ligskjøttingen som var så kjempebra. Var litt skjev den ligserien, litt til venstre. Tiril Ekhoff på 5,9 på andre plass, 4/10 bak Dorothea Wierer. Oi, oi, oi. Fire tideler bak, da har hun tatt inn litt, og så har hun samme avstand omtrent til Dennis Herman, helt uavklart mellom de to. Skal ikke si at Herman hadde tatt noe stort jafs til neste passering. Elvira Øberg I bildet ser vi. Slutter bra her nå. Øberg bruker litt tid. En treffer. Puster ekstra. Og det god. Åh, det godt levert av Elvira Øberg, som en av de som blander seg inn I kampen her. Vi så at hun bare var 6 sekunder bak. Virer inn, så da blir hun ikke langt bak ut her. Her kommer Ingrid Landmark Tandrevold, to runder. Det blir en bra plassering for Tandrevold, men hun drømmer om enda bedre. Sjetteplass I mål forløpig. Og så det tiden til Elvira Øberg ut. Hun på fjerdeplass, og hun 13 sekunder bak og har 11 opp til Tiril Ekhoff. Det kan nok ikke gå selv for Elvira Øberg I storslag, og hun har ikke vært helt der I det siste heller. Nei, var langt bak på sist her sprint, 1.05 bak Ekhoff. Tiril, men mye bedre form Ekhoff I dag. Ekhoff leder, Ola. Her kommer hun på 6,6. 3 sekunder foran Dennis Herman, men vær klar over det, at Herman var bedre enn Preuss til dette punktet. Så, nei, Preuss var bedre enn Herman til dette punktet, så slo Herman tilbake mot Preuss til, derfra og inn. Så det kan tenkes at Dennis Herman tar 3 sekunder på Ekhoff her, hvis hun ikke fullfører skikkelig. Det fortsatt ikke avklart, men det går litt Ekhoff sin vei da. Jeg har tru på Tiril, ja da, og gikk jo fantastisk derifra inn på sprinten sist her, jo. Men ingen har gått raskere enn Dennis Herman fra det punktet og inn, så hun må stå hele løpet nå, Tiril Ekhoff, det pleier hun å gjøre. Ganske bra gjennomført av Hauser, hun skal ha det. 37 sekunder bak på en sjetteplass, Tiril Ekhoff. Ledertiden 18.17, og Ekhoff har vært ute I 17.22 og kommer her. Og skal opp denne lille kneika, og har absolutt sjansen på en ny seier, tror jeg. Skal ikke beskylde meg for å ha den fulle og hele oversikt over folk som kommer bakfra, men det ser da veldig lovende ut når jeg kaster et blikk på listene. Det en seier det handler om her for Ekhoff. Hun kan bli historisk, den første som vinner 6 sprinter på rad, kvinne eller mann. Det sesongen for historiske bragder for Tiril Ekhoff. Tar hun seieren her, så blir hun, tangerer hun Tora Berger I antall seire I en og samme sesong, men hun har da langt fram til streken her. Kan dette gå da? 18. Ja, kom igjen Ekhoff. Det kan fortsatt gå. 15 sekunder. Det blir på året. Hun pinnestiv for oppmuntrende tilrop fra Tandrevold. Det går, det går, det går, det går, det går. Ja! Ekhoff der igjen. Hun der igjen. Og hun knuser Herman på slutten. Og hun historisk. Hun tangerer Tora Berger med 11 seire I en og samme sesong hvis dette står seg. Og det må det da gjøre, Lunde. Ja, det helt enormt det gjør. Jeg hadde tro på inn der, Andreas. Jeg bare ser det. Ja, ja. Det helt... tro på Tiril, men det så vondt. Det fantastisk det å gjøre. Altså, det så enormt å ha. Den med størst langrennskapasitet. Jeg visste det nok en gang. Og den finishen, altså, det helt egen verden. Altså. Se på den lista, Lunde. Flest verdenscupseier I en sesong. Der skal Ekhoff et hak opp og tangere Tora Berger. Og da tar hun de 3 siste sesongen, så hun likt med Forsberg også. Men det vel litt for mye å forlange. Ja, så kan jeg si en ting? Karin Knotten var inne og skjøtte stående her. Ja. Fullt hus, ut på 10. plass, 41 bak.
Marte Olsberg Øysland på 8. plass ute I løypa etter to runder totalt, 44 sekunder bak. Vi så at Selina Gaspar gikk I mål til en foreløpig 9. plass. Dette lista I mål med Tiri Lekhoff øverst. Denise Herman, Dorothea Virer. Så kommer Preuss, Aldenbeek, Alabresas, Hauser, Tandrevold, Gasparin og Chevalier Boucher. Og så må vi summere opp litt bakover her, Lunde. Du eller jeg finner sikkert noen som vi... blir ja, litt redd vi får se på ligg, så har jeg I hvert fall etter liggskjøtting har jeg ingen som på en måte Nei, Susan Dunkley har hun skutt stående hun har vel ikke vært der da men hun, Nei, hun ikke slår ikke Tiri Lekhoff selv om hun 11 sekunder bak bare Nei, men vi etter må, liggende vi har 89 Czechias store dronning da ja, Marketa Davidova ja. Selvfølgelig så det, vi kan ikke begynne å feire for mye ennå Nei, da. Ja, det har jeg gjort allerede ja, du har det men jeg får stå for det men det var et superløp uansett da ja, det verdt å feire det også ja. Ikke minst den avslutningen. Ja, så kommer Elvira Øberg da. Og her, kommer her og har, som vi sa, ikke den formen inne som hun hadde for eksempel I Conte lagt på starten av sesongen. Nei, da skal nå til å være ung og klare å komme artig mot mål, ja. Det blir en strålende plassering da for Elvira Øberg for all del. Her kommer Marte Olsberg Øysland. To runder på liggende og havner et stykke bak. Eckhoff, sånn tidsmessig, 46 sekunder. Da det gamle regnestykket da, ta bort to strafferunder der. Ja da, så har det vært ganske nærme, men... Men det litt det som skiller dem I år. Eckhoff har vært mer komplett som skiskytter, rett og slett. Olsberg Øysland følger henne jo I løypa, stort sett I hvert eneste renn. Men ikke helt I dag. Nei. Der Eckhoff og Bressas Boucher I en klasse for seg. Bra løp av Julia Schweiger fra Østerrike. Ja, det flere av de østerriske jentene som leverer gode resultater. Og sjetteplass jo kjempebra. Spennende å se litt på avslutningen til Caroline Oppvikstad Knott nå da, på siste runden her. Hvordan det går, Andreas, etter hvert. Kom igjen her! Det siste 50! Kommer du! Elvira Øberg. Monika Hojnis fra Polen har skutt bra ut på 14. plass. 9 treff totalt og 49 sekunder bak Dorothea Virer som ledet der. Så kommer Øberg. Var på fjerde etter stående skyting. Klarer ikke helt å holde den plassen da, men et bra løp av Elvira Øberg. 36 sekunder bak Eckhoff her. Og hun har I hvert fall prøvd, det ser vi. Ja, og Tsyma som gikk så bra følger her, gikk ut på sjetteplass etter 0-0 I dag da, 14,3 bak. Ja, men lykke til med å hente 12 sekunder på Eckhoff på den runden. Ja, det jo ingen sjans da, men det et kjempeløp nok en gang av Tsyma. Eckhoff fra Øysland har best siste runde. Der var Øysland helt på høyden. Vi vil snart ha inn Ida Lien her også etter hvert, og så det jo Knotten som går siste runde da. Og Schweiger mot Øberg, det går akkurat ikke. Hadde hun stått på litt der, så hadde hun hatt sjansen, men var sikkert helt I kjelleren Schweiger. Det et veldig bra løp. Ja, 64 Ida Lien inn på liggende her nå da. På matta akkurat. Ja, vi har det der, ja. Ja. Jo, jo en fantastisk god jaktstart sist helg. Så la stava litt feil, så måtte flytte dem. En bra I gang her. Ja da, flott serie på Ida Lien. Ja, god skyting av Ida Lien som ja, det bra. 18 bak. På 14. plass her, 18 sekunder bak, så kommer den kli med 0-0 da. Opp på 4. plass. Ja, ja, ja. Da skal det bli sorte flekker I synsfeltet hennes igjen, som det ble da hun ble sølvvinner I VM I Antreselva I fjor. Det kommer Knotten.
Ja, har jo skutt så dårlig hele år. Knotten på vei opp hår da. Ja. Kommer inn her Caroline Knotten med en runde, men det da litt framgang I løypa dette. Det må det da være. 15. Plass. Veldig framgang I forhold til det var siste helg. Da hadde jeg jo bare to runder, hadde ikke det, og ikke gjennom på jaktstarten. Det positivt. Bra gjennomført av Caroline Offistad Knotten. Og sprinten ikke over. Nei, overhovedet ikke. Flere norske I aksjon. Her kommer Lotte Lee da, som går for Belgia. Hun har hatt en framgang I år. Ja, veldig bra framgang faktisk, det må jeg si. Har jo, ja, fått to World Cup-poeng I VM, normalen der, med 36 ja. Blant annet. Så hun har hatt bra framgang, skjøt jo veldig bra. Første gang hun tok World Cup-poeng, men det liksom kommet flere plasseringer rundt 40. Plass I det siste, og da det en kraftig nivåheving faktisk. Så det gledelig. Chima, hun har jo også hatt nivåheving nå etter VM. Ja, veldig nivåheving. Hun gjorde mye fortere på ski enn hun gjorde I både I fjor og, så, og frem til VM. Hun taper litt her, men det bra at det her hun. Ja, det mange rekorder I dag, Ola. Tangering av Tora Bergers Norges rekord for antall seier I en sesong, hvis Eckhoff står for den. Seks sprinter på rad har ingen skiskytter gjort, hverken kvinne eller mann. Fourcade har vel seks jaktstarter på rad. Ja, det har det eneste. Og så det den raskeste sprinten som gått I skiskytterhistorien. 18.11, ja. 18.11.1 et solid rekord. Rekorden fra før var faktisk forrige helg, 18.48.4. Men det vår statistikkmester Per Espen Løken som holder kontroll på dette, og han har funnet ut at dette det raskeste. Og så det vel to sprinter som har vunnet med en runde på I Nove Mesto gjennom tiden. Det vel til Lekko som har gjort det på damesiden, var det ikke det? To på rad. Ja. Masse rekord. Har ikke vunnet enda da, vi må vente litt på... Margeta, på Margeta Makola må vi vente på. Ja. Det ingen tvil om. Vi tar rekordene nå, så mens vi husker det, så får vi trekke dem tilbake når Makola eventuelt slår til verdensmesteren på 15 kilometer. Men, det skal være et veldig godt løp å gjøre, altså, men sjekker hun. Hun skyter 10 treff, og så skyter hun ikke så raskt, Davidova, så hun må gå omtrent like fort som Eckhoff. Skal hun klare det? Ja, men sjekker har vært å starte da sent da, mener jeg at det skal kunne fryse på og bli litt raskere føre. Ja, vi får se. Chima, hun taper stort på siste runden I hvert fall, så det tyder ikke på at det går noe voldsomt mye raskere nå. Inne på en femteplass, 30 sekunder bak Tiri Lekhoff. Var ikke det 14 da, ut fra... Jo, det var vel det. Ja, ja hvis hun vinner dette nå, da... Marketa Davidova, da blir det spektakulært renn altså. Dunkley raser litt nedover, på 9. Plass. Jeg tror de sorte flekkene har meldt seg allerede. Det fantastisk det intervjuet hun gjorde etter at hun ble sølvvinner I VM. Stod omtrent stille på oppløpet, ja, men... Jeg tror vi nesten aldri har sett en løper rundt av medaljer som har stått så rolig inn mot mål. Forklarte med et smil at da var det bare sorte flekker. Jeg visste ikke hvor jeg var, men det holdt til sølv. Og der så det litt så ut som hun var på vei nå. Ikke mot sølv, men mot sorte flekker I synsfeltet. Marketa Davidova den vi venter på. Start nummer 89 skal straks utfordre de beste. Vi har god tid inn på liggen her da. Klosjeva 1 her nå har... kommer inn på en franske toppingen som gjør sitt utslag igjen 14 sekunder bak. Ja. Bare allerede tapt 11 til Lekhoff, så det Ja da, det ingen sjans da, men vi får prøve å følge på de som aktuelle her. De som aktuelle for gode plasseringer, det jo ikke bare seieren det handler om dette. Ja.
Chevalier skjuter fullt på sin liggrenser I hvert fall. Så I hvert fall med bra. Dunkley da, de siste meterne inne der og tar åttendeplassen her. Da kneper hun en plass fra passeringen inn. Da strålende fornøyd med det. Så det Marketa Davidova som skal I aksjon. 24 år gammel, verdensmester på 15 kilometer av året. Det en av to verdenscupseire. Den andre var en sprint tilbake I 1819 I Antreselva. Ja, 64. Ida Lien klar her da, vi ser det bildet der, ja. Se på den inngangen da, til ja, Ida Lien. Ja, helt fantastisk inngang, skjønner du det, ja. Han har fått en sjappa som sist stående her, nå som rakk starten. Ja, offensiv her. Nei, så rolig ut. Nesten bra, perfekt. Men det sant, fantastisk bra av Ida Lien. Hadde det blitt 10 treff, så hadde vi reist oss. Ja, det men jeg ble sittende, men du verden for en sprint hun gjør her, Ida Lien. Ja, altså en I-treff jo kjempebra da. Det synes jeg mye mer offensiv på skyttingen nå enn jeg har vært på det andre løpet her. Begynner å få bra skjørtid litt på stående. Det mangler bare bittelitt I dag for at det skulle bli helt perfekt gjennomføring. Vi får ta tiden til Ida Lien ut her. Altså 12. best inn da, og nummer 12 ut. 39 sekunder bak Dorothea Wierer. Spennende hva hun kan gjøre på den siste runden. Hun så vidt foran Caroline Knotten. Knotten som nå nummer 19 I mål. Gå veldig gode siste runder I VM da, Ida, og har gått fort I dag altså. Ja, Knotten holdt veldig bra stand, helt til det var en kilometer igjen, og den ble veldig tøff. Da tatt hun ganske mange plasser og sekunder. Så hvis Lien unngår det, så kan hun være rundt tidene til, ja, hva det mulig å håpe på her da? Hun burde kunne være rundt Tandrevold Røyseland. Ja, Røysland ja. Vel kanskje for Røysland vel litt for kjapt I løpet av bryket da. Men, kan vi se på åpningen her da? Ja, den interessant. Ja. Den bra. Den bra åpning. Ja da. Åpner ofte ganske bra Davidova. På samme tid som Ingrid Landmark Tandrevold her. 1,7 bak Tiril Eckhoff. Prater på Ida her på Lotte Li. Hun fullt på sin liggende serie her. Bra. Og Peter Orsen også inne. Fikk en runde. Da har hun ikke andre sjans I hvert fall. Og Li ut på 40. plass. Se at det begynner å bli litt løsere nå. Altså, på samme plass det kjempeløst begynt å bli. Ja, de mener likevel at Glien skal bli bedre da, de tjekkiske. Ja, de har alt rent så mye og bør vette av det. Veldig godt dem ja, som her. Ingen kjenner noe Vesto bedre. Slova også har jo en bra tid inn her da. Vi starter med en bom, og da blir det vel vanskelig. Det gjør det. Var 30 sekunder bak Wierer inn da, og klarer hun 9 av 10 da? Ja, det bra det av Gislova. Samme skytteresultat som det jeg tror blir dagens vinner, men sjekkerne de gjør det spennende for oss med å ha Davidova til slutt, så vi får se. Men her I hvert fall Tiril Eckhoff, mine damer og herrer. Tiril, tävlingen ju inte avslutad än, men det kan bli en sjätte raka sprintseger. Vad säger du om det här? Det här är ju Magdalena Reuner hade 5 som tidigare som du. Jag blir lite extra glad idag och jag måste bara ursäkta för att jag gör det lite tråkigt för de som sitter hemma, men jag är väldigt förnöjd och jag har aldrig haft en sån säsong för så jag måste bara vara lycklig och förnöjd och glad och jättetacksamlig. Ja, men du, om det nu blir seger idag så är det din 11:e. Det är ju bara Magdalena Forsberg som har tagit 14 en och samma säsong som har fler. Jag har inte tänkt så mycket på det, men jag är väldigt förnöjd med att jag hela tiden klarar att starta och gå goda skiren på vart renn jag stiller på. Jag har lust att
å klare hele sesongen og I fjoråret så klarte jeg ikke slutten og I år jeg skikkelig gira på å klare å avslutte med stil. Hva kjenner du innan start? Kjenner du bare glede eller kjenner du liksom pressen nu når du har de her segerålene? Jeg kjenner litt på negative tanker, jeg gjør det, og spesielt de tankene på at man at jeg kan mislykkes og alt sånt, men det noe man må takle, og I år så synes jeg har vært veldig god til å takle de negative tankene, og bare gi litt F og bare prøve å gå så fort jeg kan. Berätta om loppet I dag, det blir en bom I stående. Ja, jeg var veldig offensiv I dag, jeg veldig fornøyd med liggeskytingen min, og egentlig stående også. Jeg bare gønnet på å prøvde å skyte ganske fort. Så kom det et skudd litt fort der da. Ja, men du tar jo tid på det innan du skal sette det siste der. Ja, jeg tenkte at nå kan jeg ikke dra ut to skudd. Da får jeg kjeft av Patrick, så jeg må bare prøve å få inn det siste skuddet. Hva var sekunderingen på siste varvet da? Veldig tett, men jeg visste at det kom til å bli hardt mot Dorothea og Denise. Og jeg startet jo litt fort her, og gikk alt jeg kunne fra start, så jeg var litt stiv på slutten, men jeg klarte det så vidt. Hun klarte det ganske med god margin, synes jeg, men her kommer det en som har lyst til å være med. Chevalier bommer på det andre skuddet, og David var inne til liggende skyting. På matta her nå, da ser vi. Med en inngang som litt bak Eckhoff, det må vi si, 8 sekunder. Bruker jeg litt mer tid på liggende, ser vi også da. Ja. Men den skjøter jo bra her da. Ja, raskere nå, tredje skutt. Det flyter jo veldig bra alt det her. Og flott ja. Serie. God skyting av Marketa Davidova. Sarvatova går også sent, har start nummer 97 og bedre enn Davidova på 0,9. Så vi får følge med på henne også. Tok jo medalje I VM I fjor på distansen. Davidova. På 7. plass. Det 9 sekunder bak Teten, og Teten Tiril Eckhoff, så hun allerede 9 sekunder bak Eckhoff her på dette punktet. En halv strafferunde da, kan vi se det I dag. Ja. Det så raskt føre, så jeg satser på at den går på 18 sekunder. Ja. Kanskje fortere også. Sjarvatova blir også spennende. Ja, skyttemessig så det veldig ustabil, altså. 3%, 73, 56 på stående. Gjorde ganske bra løp på sprinten her, altså, men... Så Ida Lien kommer til mål. Til 13. plass. Det bra, vet du. Ja, det et kjempeløp, altså. Det var nærmere Røysland enn jeg trodde. Det var bare noen få sekunder bak. Ja, 4 sekunder bak. Her har vi til Eckhoff. Jeg ser at det en veldig offensiv, som du sa på intervjuet, at du skytter raskere nå enn du har gjort på sprinten. Både på ligge og stående. Anna Weidel fra Tyskland siste starten I dag. Start nummer 104. Ja, tyskere hadde jo veldig tro på for noen år siden, men har ikke klart å ta steget opp til å liksom, bli en verdensstjerne. Presterte jo bare tilbake I 2018 blant annet, da trodde de at hun skulle bli den nye store, men det har dessverre ikke skjedd. Nei, Tyskland sliter litt, sånn sett. Ja, da, de hadde jo et sånt stort, en stor gjennomgang av tysk skyting på ZDF her om dagen, og... Det var, ja, det ganske med kritikk mot opplegg og løper og alt mulig at de presterer seg dårlig, da. Vi har flere intervjuer på gang. Jeg skal bare dobbeltsjekke at ikke det kommer til å skje noe på standplass. Enda Sjarvatova 4, ja. Vi tar en kjapp prat med Marte Olsbø Røsland, vi. Marte, vi har ju pratat under säsongen att du har slitit grann I det stående skyttet. Vad är det som händer idag på det liggande? Jag har bytt om tydligvis. Nu fungerar det bra på stående och lite irriterande att jag akkurat samma sprinten idag som det jag gjorde sist. Jag ligger med att starta med 2 bom på ligg. Det är inte bra nog och det var helt vindstilla så jag aner inte var jag satt den så jag måste snacka lite med Patrick efterpå och höra lite vad är det som sker egentligen. Har du någon känsla alltså med tanke på vad gjorde ni för analys från förra sprinten? Nej alltså då fant ut att jag kanske blev lite för hissig på gröten och sköt liggande sånt som man vill skjuta stående och idag så kände jag att jag tog på mig mer ro och verkligen fullförde vart skott och ja
Jeg usikker nå på hvor Moma sitter den, og gleder meg til å se treffbildet etterpå, så må vi prøve å rette det opp til I morgen. Du kjennes det stående da, det kjennes bra, eller? Ja, jeg synes det kjennes bra. Jeg kjenner meg mye mer offensiv og tørre å gå på, så det I hvert fall noe å ta med seg til de neste løpet. Og åkningen, hvor kjennes den I dag? Ikke like bra som sist sprint, men ja, jeg tror det var helt greit. Det jo to rom for mye da, og med fullt hus hadde man vært oppe og kjempet der oppe, så det skytinga det skorter på I dag. Men ja, sånn det nye sjanser I morgen, men sjukt bra Tiril som bare uovervinnelig for tida. Det helt vilt det hun holder på med nå. Det bare å ta av seg hatten og ja, skikkelig moro. Og Sarvatova, som jeg nevnte, hun skyter jo veldig bra. Hun skyter raskt også, Ola. Det en fantastisk god serie når du treffer den 73 og skyter så raskt og bra. Så det jo rett og slett imponerende. Hun da, blir da skummel her. Ja, det faktisk det. Ja, hun blir veldig skummel også. Se på den passeringen. Ja, hun har litt passeringspunkt. En annen som går veldig fort Ragnhild Femsteinevik. Hun har samme tid som Tiril Eckhoff på 1,6 kilometer. Ja, bare Presas Pochet bedre. Ja, det jo spørsmålet. Det blir kanskje en litt tøff åpning, men spennende det å se. Det høres ut som en litt for hard åpning ut fra det vi har sett fra Ragnhild Femsteinevik tidligere, men intet hadde vært tydeligere om hun slo til her. Skal vel snart inn til skytingen da. Start nummer 100. Ja, nummer 99 ser jeg vel på. Ja, 99 på tur inn, ja. Ja, Ragnhild på svinger inn her nå, ser jeg, i et annet bilde som jeg har. På fjerde beste inngang. Og det bare Bressas, Bouchet, Eckhoff og Tandrevold som har bedre inngang enn Ragnhild Femsteinevik, som straks skal skyte her. Vi ser henne inn på matta. Ja, det imponerende åpning også. Og skive fire. Og fine farøl. Så kom det en bom dessverre da, og ny bom. Det litt urolig, ser vi. Ganske urolig. Børspipa går ganske mye her. Ja. Hadde fire bom på sprinten sist på liggende. Ja, og tapet på nytt. Har kjørt litt tøft inn her, altså. Ja. Nei, tre runder dessverre. Det det. En runde mindre enn sist, men vanskelig start på skytebanen her for Ragnhild Femsteinevik. Da det Sarvatova og Davidova som trusselene for Eckhoff. Davidova inn til stående skyting 0,8 foran Virer og 16 bak Eckhoff. 16 bak Tiril Eckhoff. Så pleier jeg å bruke litt lengre tid på standplass da enn det Tiril gjør. Men kan det være mer offensiv I dag? Ja, skyter hun fullt så blir det jo... Ja, da det tett altså. Veldig, veldig spennende da. Men det gjør hun ikke. Nei. Da hun bak Eckhoff. Da det bare Sarvatova igjen. Som kan slå Tiril Eckhoff I dag. Men hun skjøt bra her nå da, Davidova. Ja, og absolutt. Klart med en runde, ja. Ja, som Eckhoff så blir det 9 treff. Ja, et bra løp der på hjemmebane. Ja, hva kan det bli til slutt da? Kan ikke være langt unna pallen hvis hun går en god siste runde. Antagelig det litt for langt fram dit. Det Eckhoff, Herman og Virer som har pallplassen akkurat nå. Eckhoff 6 sekunder foran Herman og 10 foran Virer. Blir litt lenger bak I køen her for Marketa Davidova. 30 opp til Virer, ja. Ja, det var jeg som feilberegnet. Opp til Eckhoff. Ja, da det Sarvatova vi må vente på da. Ja, hun nummer 6 på 3,4 kilometer. Hun kommer her på 4,1. Og taper stadig og 15 sekunder bak. Og det ingen tvil om Ola Lunde at dette rennet her, det har Tiril Eckhoff I sin hull og hånd.
Ja, det jeg helt enig med det. For å se på hvor måten det går på, det ikke det trykket som det var sist helg. Altså, da gikk jeg veldig fort på ski, men nå ser vi at det mye tyngre. Så dette har nok, løpet har nok til Eckhoff vunnet. Det jo helt utrolig hva hun har prestert I år, altså. Seks sprinter på rad. Ja, og det ikke enkelt å vinne en sprint, altså. Det så fort å gjøre en liten feil som gjør at du går ut, men da... Med best omgjørelse I stort sett hele veien, da, og den skytenivået har holdt nå, gjør jo at du verdens beste. Ja, altså det å vinne en sprint jo sånn at det øvelsen som folk som gode på ski, men litt mer ustabile på samme plass, kan vinne. Men når du vinner seks sprinter på rad, da har du rett og slett et nivå som... som helt historisk bra. Ja, og du ser jo da, hun vinner jo med en runde I dag, gjorde fargehelg. Klart, hun altså da ja, 25 sekunder bedre enn noen annen I verden akkurat nå. Altså sånn langrennsmessig, hun ikke rett til langrennstid I dag, da, men hun gjør jo det da med beste langrennstid I dag. Så de som I nærheten av hva. Da vil du være ut på siste runden da. Nei, jeg vet ikke om det var så lurt å starte sent igjen, når jeg ser den snøen hun går I her, Ola. Nei, du ser jo det at det mye mer oppgått, og det har vi sett ganske lenge på standplass. Det jo kjempeløst. Klart, jeg litt overrasket at de har gjort det valget sjekket med å sette løpere så sent. Jeg prater litt med Tobias Dahl-Fenner om det, og han trodde det kanskje var et jevne forhold. Kanskje kunne fryse på litt og bli litt av bære forhold, men Norge vurderte at det var gunstig å gå I pulle 2. Da. Og det nok ingen tvil om at det var bra. Det ser ganske greit ut, sånn sett. Ja, det har jo vært solide langrenn her også, sier jeg. Ja, Ida Lind, 12. beste langrenn, 35 sekunder bak. Det bra det, altså. Absolutt, så Matova kommer inn til skytting nå. 18 ja. Sekunder bak Eckhoff. Matova akkurat der da, og har en, som jeg sa tidligere, en 3% på 56 da. Treffer hun fem og raskt, så vil hun jo være likt med Eckhoff omtrent ut. Men har en bom. Ja, bommer der da. Ja, treffer der da. Det kan bli et veldig bra løp at det her også. Ja, det kan det. Ja, det jo kjempebra. Det jo... Og oi, rask skyting det også. Det meget bra av Servatova. Som har et stykke å gå til strafferunden, og så skal hun gjennom den. Så det blir ingen trussel for Tiril Eckhoff. Men... Som Davidova, så skal hun være med å kjempe om en bra plassering I dette rennet. Norge har Forløby Eckhoff på første, Marte Olsbø Røysland på 12. Ida Lien på 13. Tandrevold på 15. og Knotten på 20. plass. Davidova her. Og før målgang for Davidova, så rekker vi å høre med... Caroline Knotten, vi skal ta tiden til Servatova først her. Hun på 10. plass, 23 sekunder bak, men Caroline Knotten I mål foreløpig nummer 20. Det ganske snabbe åktider I dag. Hur skulle du beskrive forholdene der ute? Det egentlig ganske bra. Det blir jo litt løst, og så det ganske skittent, for det så mye granbar som faller ned I løypa. Men jeg vil si at det ganske raskt. Det kunne jo vært når du... Når det natursnø, så kan du få hva som helst. Jeg tror vi skal være fornøyd. Det ganske varmt, og ja, at det såpass fast, det må vi egentlig bare være fornøyd med, tenker jeg. Hur har det kjents I dag, åkmessigt? Jeg synes det noe helt annet I dag enn det har vært de siste to månedene. Så jeg tror, selv om jeg ikke helt fornøyd og vil noen steg til, så tror jeg at jeg skal være kjempefornøyd med at det I hvert fall kommer et lite løft, og så får jeg håpe at det fortsetter sånn at man... Altså, det helt på tampen av sesongen da. Men jeg har... Bare jeg får til liksom gode løp igjen, så jeg fornøyd, ja. Akimova, som vant her for noen sesonger siden, inne til en 23. Plass I mål. Vi ser Femsteinevik på vei inn til stående skyting, men her kommer Marketa Davidova, som har... En bra plassering på gang, men det ble en runde, og selv med feilfri skyting hadde hun vært et stykke unna Tiril Eckhoff, og et stykke unna pallen også faktisk. 43 sekunder bak I mål her til en 10. Plass på hjemmebane.
De har nok litt ekstra press på seg, de tjekkiske, I noe Mesto, selv om det ikke tilskure. Ja, det klart, men uansett så må det være kjempefornøyd med sesongen da, med å ta VM-guld. Altså, det jo så viktig for Tjekkia, som måtte ha vært, ja, vært helt ute av det en periode her, men klare det så er så bra. Så har Vatova stå litt lenger på sære nå. Ja da, hun gjør jo det da, men... Vi ser hva klokka sier. Det var 23 sekunder. Til Virer. Og det 27,5 til Virer nå, så hun har tapt lite grann ut på denne siste runden, Sjarvatova. Femsteinevik. Skytter fullt på stående. Ja, bra stående ser av Ragnhild. Jeg så på den her. Kjempebra. Den har vært rask. Ja, rask og fin. Og rask skytter Ragnhild Femsteinevik. Det har alltid vært å... mulig at hun var litt for overivrig på liggende her, kom litt for hardt inn. Vi så at hun var veldig urolig. Det sjeldent ser noen som såpass urolig på liggende. Men det vi gjør på stående jo helt mesterlig. Kjempebra. Og går ut på en 56. plass da, da det jo muligheter for en jaktstart. Ragnhild Femsteinevik. Ja, vi får se hva det holder til for Femsteinevik med tre runder totalt, som du sa. Dette lista I mål med Eckhoff, Herman og Virer. Skal vi høre med Herman hvordan det står til med henne etter en flott sprint og andreplass? Denise, a clean shooting today. What does that mean to you? Yeah, I'm really happy about the shooting today. It needs 1 year to be clean again. It was the same place here in Nove Mesto, and I'm totally happy that I have a clean shooting today. Yeah, there you have like two clean shootings in the whole career, I think, before this one. Yes, yeah, I hope for more, but it's not easier than it looks. Not so easy than it looks, and yeah, when you have the pressure on yourself, then it's much more harder, but this time I'm feeling much more relaxed after the World Champs, and that's working really well. Can you tell us a little bit about your shape, because it looks like you've been struggling a little bit this season? Yeah, I have an offensive preparation and I would like to fight for the overall, and maybe it was a bit too hard, and now it's I'm feeling a bit tired for the skiing, and but today it was much more better. Maybe it was it's going a bit faster, and my first loop it feels so slow from the snow, and the last loop was totally okay. But maybe it was a bit too offensive this year. Maybe I have to be a bit easier for the next season. Okay, and another podium today. What do you say about? Yeah, I hope for the podium. Yeah. We wait till the competition is in the end. And yeah, when it is the podium again, then I'm totally lucky and happy. And yeah, I hope for such other good competitions also in Östersund. I'm looking forward to race there. Ja, Denise Herman fornøyd med pallen som definitivt sikker, for det ingen som kan true de tre på topp. Sjarvatova var ikke så kjempelangt unna og har fått litt mer fart I kroppen her nå på vei mot mål. Så det veldig tungt de siste meterne inn da, men hun slår lagvinnen Davidova og tar tiende plass og blir beste tjekkiske på hjemmebane. Det et bra løp av Sjarvatova som har vært så ute på skyttebanen I år, ikke fått der nesten noen ting. Så imponerende det å gjøre der. Eckhoff, hun jo veldig nær å sikre verdenscupen sammenlagt nå også. Vi må minne om det med denne eventyrsesongen hun har med 11 seire. Ja, det fantastisk bra. Her har vi jo Ragnhild Femsteinevik opp til passering. Skal vi se hvordan det ligger an her nå. Det var den 56 da etter da vi gikk ut. Ja, nå tror jeg det går helt fint å sikre seg en... Jaktstart. Ja, det gledelig altså. Det bra. Ja. Ja, det fint. Bra. Bra fart på sitterunden her. Det en opptur for
Ragnhild Femsteinevik. Ja, altså så offensiv hun var på 40 runden da, kjørte ut enormt, altså det var jo, ja. Det ble kanskje litt vært tøft da, inntil liggende, så kanskje roet seg litt mer ned, men det viser jo hva som bor I Ragnhild, at hun virkelig tør å kjøre på. Hun har aldri kvalifisert seg for rakstart. Tidligere I verdenscupen, så det en milepæl. Og når man da kan ta bort tre runder på liggende I tillegg, så hadde det vært et veldig bra løp. Ja, det ja, to av tre ting jo kjempebra, så det litt moro. Det må være inspirerende da, å klare å gå seg inn til jaktstartplass og få lov å gå der. Absolutt. 25 år gammel Ragnhild Femsteinevik. Og den som nå forsvarer Hålandsdalen I verdenscup, som Ida Lien forsvarer I Simostranda. Det stolte tradisjoner, Ola. Ja, da, det to fantastiske klubber I det vi ser Ragnhild på tur opp mål her da. Ja da, det blir ikke verdenscup-poeng, men jaktstart skal det bli for Ragnhild Femsteinevik, som kommer de siste meterne inn her, og med tre runder så 47. Plass, og 1.41 bak, det faktisk et veldig ordentlig resultat, og 18. Beste langrennstid, 40 sekunder bak Tiril Eckhoff, det jo et kjempelangrenn ja. Av Ragnhild Femsteinevik. Ja, det jo rett og slett helt enormt det å gjøre I løpet I dag. Ja, det fantastisk godt. Det 5 sekunder bak Ida Lien for eksempel, 17 bak Tandrevold I løpet. Ja, det, ja, for et langrenn. Ja, det viser jo hva som bor I Ragnhild, og jeg tror hun faktisk har gått på litt tyngre forhold enn de andre vi har sett her. Ja, det skikkelig bra, altså. Ja, ja, kanskje Ida Lien har hatt litt tyngre forhold, så det moro å se at de unge da leverer så bra. Sendingen fra verdenscupen I skiskyting sponses av Daikin varmepumper, rørleggerkjeden VB og Colicare, leverandør av transport- og logistikktjenester. Her lista, og det de som ikke fikk verdenscuppoeng med 41. Plass, det akkurat utenfor, og så ser vi på neste side at dette de siste som får gå jaktstart. De 60 beste får jo det. Ja, det gjenstår jaktstart her I morgen, så det blandede stafetter på søndag, og så det fullt program for med de individuelle øvelsene. Sprint, jakt og fellestart neste helg I Østersund. Vi har snakket en del om Ida Lien, som da nummer 15 I mål. Et veldig bra resultat, et bra langrenn, og endelig en god stående serie igjen. 9 treff og 15. Plass I dag. La oss høre fra Simostrandas representant. Ida, vi börjar med åkningen. Vad säger du om den? En 35 sekunder efter Eckhoff ungefär I åktid idag? Nej, jag syns kanske förre sprint var bättre I sporet. Jag liker mest att gå på förmiddagen, inte så sent som idag, men skytingen var ju mycket bättre och då är jag väldigt förnöjd. Sist hade jag 4 bom på stå, nu det bara en så väldigt förnöjd med det. Hur har du jobbat med att komma över det? Nej, vi må ha haft någon runde på liksom bara att det var en engångsgreje. Jag kan bättre än som så och så har vi fått någon goda skytteäkter här. Så men skiskytting det svänger så det går upp och ner och nu var gick det I alla fall helvis lite bättre. Hur upplevde du det på vallen idag då? För det var ganska blåsigt tidigare på dagen men det lugnade ner sig. Nej, jag var ganska spänd på morgonen idag. Då trodde jag huset skulle blåsna som vi bor I, men heldigvis hade det roat sig väldigt nå då. Så nå var det jo nesten ikke noe vind, og det var litt godt egentlig. Ja, det løyet heldigvis til renn, og det falt ikke ned noen lysmaster heller underveis, så vidt vi har kunnet se I hvert fall. Det var jo ganske dramatisk på oppvarmingen her like før innskytningen skulle begynne. Dennis Herman hadde start nummer 1, og la lista, for hun skjøt 0-0. Hva var det? Bare å hente ut sitt aller beste for Tiril Eckhoff. Skjønt hun klarte seg jo med en bom da, men 9 av 10 på sprint, det innmari bra.
Det må koste å mobilisere til hvert eneste renn, Ola. Ja, det klart det gjør det, men klart, nå jo Tyril I en enorm flyt her da. Klart det litt lettere da, men klart det mye styr når du vinner. Ikke så mye som det visste vært publikum alt her, men hun må jo tross alt på seierskjemmen I, på doping. Det mange ting hun må gjøre før at hun kan liksom ta kvelden og eventuelt restituere seg og se klar igjen, og det klart. Men nå det så god, altså har så kontroll på det hun skal gjøre. Vi ser på skytingen der, for eksempel på liggende og på stående, det var offensive serier, altså. Og hvordan hun hentet seg inn på det siste stående skuddet, at hun fikk bom på fjerde skuddet. Det kunne ha ikke skjedd, kanskje ikke I fjor, det, men det hun så god på nå, altså. Ola, nå har vi akkurat sett Tiril Eckhoff vinne sin 11. Seier for sesongen. Sprintcupen har hun vunnet for lengst. Hun I ferd med å sikre seg verdenscupen sammenlagt. 11 seire, det tangering av Tora Bergers beste sesong. Kun Magdalena Forsberg bedre med 14. Nå har vi akkurat sett seier nummer 11. Vi skal snart ha Eckhoff opp på pallen for å hylle henne for den. Men før det, la oss se på de første 10 seierne hennes denne sesongen. Det veldig mange gode skiskyttere, og jeg jo litt spent på hvordan denne sesongen kommer til å bli. Kom igjen, Tiril! Og så bommer Anna Øberg, og Tiril Eckhoff treffer! Og Tiril Eckhoff tilbake, folkens! Det var jo helt fantastisk at vi tre jenter topp 6, vi har aldri vært før. Ser rolig og fint ut, dette. Ja, det ser da veldig bra ut for Tiril Eckhoff også. Skal det bli dobbelt på slutt? Ja da, det skal det! Tiril Eckhoff varter opp med en kanonserie her. Jeg gikk knallhart ut, ga alt. Har vært en streber hele uka og trent som bare med det. Og det lønte seg I dag. Starte med ringkrepp. Og to. Og tre. Og fire. Og dette går mot seier for Tiril Eckhoff. Gjør det ikke det? Jo da! For det lik treff! Jeg har ikke sånn super selvtillit. Skulle gjerne hatt litt av Johannes sin selvtillit. Men jeg har I hvert fall trent så godt jeg kan. Tiril Eckhoff pynter på statistikken og nærmer seg Liv Grete Skjelbreid der også. Jeg tror dette hennes 17. Seier I karrieren. En fantastisk sprint av Tiril Eckhoff I Oberhof. 0-0 har hun skutt. Hun har gått som en vind. Sprintet 0-0 I Oberhof. Det har aldri skjedd I min karriere før. Blir det Marte fra Froland eller Tiril fra Fossum? Ikke vet jeg, men Tiril har et lite forsprang. Tiril Eckhoff jakter sin 18. Verdenscup-seier I karrieren. Hun har et lite overtak, så kommer Marte Ols Brøysland. Marte har spurtet mange ganger før I verdenscupen. Tiril har ikke spurtet så ofte, men hun smart. Hun velger spor I midten. Hun holder unna for Marte Ols Brøysland. Det blir Tiril Eckhoff igjen, gjør det ikke det da? Tiril mot Marte, hvem tar det? Det blir Tiril! Hva det kommer av at du ikke har den selvtilliten enda? Man ser hvor bra det faktisk egentlig gikk sånn totalt sett I fjor. Nei, ja, jeg vel litt skadet fra mine tidligere år da. Det jo sånn det funker I psykologien. Gjør du noe spesielt for å bygge opp den? Ja, det jo bare å trene mer da. Det I hvert fall min filosofi da. Trene mer og på de ubehagelige settingene og tørre å komme I de ubehagelige settingene. Trene mer og mer på det I trening. Jeg tror det oppskriften, ass. Et bra løp det av Tiril Eckhoff som kommer inn de siste meterne her, og det kan være hennes 19. Seier og hennes sette for sesongen. Jeg veldig fornøyd med mitt eget løp, og dritbekymret for Ingrid. Hva ditt personlige mål for sesongen? Mitt personlige mål, det å biter fra meg I World Cup og få til en litt bedre start og slutt enn det jeg gjorde I fjor. Og kontre ser en fokusert Tiril Eckhoff som lyst til å bli verdensmester I på kloka. Det kan hun fort bli her nå. Mesteren fra Holmenkollen I 2016 har et 25-årsjubileum å feire, og det har hun tenkt til å gjøre med stil. Se her da! Treffer fullt hus I dag. Ja, nei, altså det følelser da. Og lik treff. Jaha, verdensmesteren heter Tiril Eckhoff. Hun skyter 5 treff på siste stående skyting. Chevalier bommer,
Og da blir det trippel for Tiril Eikhoff. Gull blandet stafett, gull sprint, gull jaktstart. Gull, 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 Tiril Eikhoff. Det veldig deilig å kunne vise at... At man, hvis man bare står på, så kan det gå til slutt. Altså, det jo, jeg jo en strever, og nå klarte jeg det. Hvordan kjenner du på noe revansjelyst i forhold til at sammenlagt kula glapp liksom, helt på slutten? Ja, jeg gjør jo det. Hva skal til for at du tar den I år, da? Det er veldig enkelt, da. Det jo å gå fortest og treffe flest når du blinker. Feier inn til en ny seier, gjør hun det. Det kan I så fall være hennes 22. I verdenscupen. Det kan bli hennes 11. På sprint. Tiril Eikhoff, alt mulig denne sesongen. Her seier nummer 10, nummer 23 I karrieren. Og det forteller om en komplett skiskytter, Ola Lunde. Ja, det så enormt. Det skjønner til og med jeg. Ja, det så enormt. Tiril, congratulations, another win in the sprint, another win in this fantastic season. But it was quite tight this time. Can you tell us how did you experience it out there? Well, I tried my best today. I started really hard on the skis and my shooting was good, but I was a little bit eager and I one shot went away. But anyway, I'm really happy and I was together with Denise and Dorothea on the last loop and I have really good time and I was really motivated and yeah. Can you tell us how important it is to get some split times from the coaches, especially when it's so tight in the last fight? Well, it's really important. All the team is really cheering for me and I'm trying to do my best and try to do my technique well and I'm really happy that I got the seconds on my side. You should be. Congratulations. Thank you so much. Her står Tiril Eikhoff da klar igjen for å hylles etter nok et topp skiskytterrenn der hun nok en gang skal øverst på pallen for 11. gang denne sesongen. Og for 3. gang på rad I verdenscupen og for 6. gang på rad I sprint. Og da hun historisk. Det har ingen gjort før henne, hverken Dorothea Wier eller noen andre kvinner. Og heller ingen menn har gjort det. For Kad har vel som sagt 6 jaktstarter på rad. Så bra det Eikhoff gjør at hun rett og slett slår folk som Ole Einar Bjørndalen. Og Tora Berger og andre storheter denne sesongen, Ola. Det helt eventyrlig. Og nå skal jeg fortelle deg en ting. Blir hun nummer 5 eller bedre I morgen, så har hun vunnet verdenscupen. Ja, og det har hun vel en kjempegod mulighet til den formen som hun I, og det hun viser. Så, nei, det jo helt enormt det hun leverer gang på gang. Stabiliteten selv til Eikhoff. Og Dorothea Wierer på pallen med henne. Wierer som har vunnet verdenscupen sammenlagt de 2 siste årene. Har funnet litt tilbake til gode takter nå. Og nok godt fornøyd med en pallplass her etter 5. plass på sprint forrige uke. En stund siden Wierer var på pallen, ikke det? Jo, da må jeg nesten lese på lista med her. Første gang I 2021 at hun det. Hun ble nummer 3 I Hoffilsen på fellesstart. Så vant hun det første løpet I år. Det gjorde hun. I sesongen heter det. I sesongen. Så var det Denise Herman opp på pallen til 2. plass. Flott løp hun gjorde. Morsomt når start nummer 1 så god og gjør det så bra. Da blir det spenning. Og så var det bare en som klarte å slå det. Nemlig start nummer 30. Hun historisk for hvert eneste renn hun går nå. Tiril Eikhoff, nye rekorder settes. Barrierer brytes. Her hun den første som vinner 6 sprinter på rad I verdenscupen. Hun den som tangerer Tora Berger. Norsk rekord I antall seire på en sesong. Den det bare Johannes Tignes Bø som har bedre av de norske gutta. Og så hun veldig, veldig nær å vinne verdenscupen sammenlagt etter dette rennet. Trenger en topp 5-plassering I morgen, så det klart allerede før hun reiser til Østersund.
Og det jo forutsatt at Marte Olsbø Røsland vinner det rennet, så det skal veldig mye til om ikke Eikhoff tar det. Det var vel greit at hun egentlig bunnet I verdenskuppen hvis vi... Ja, hun har det, men vi gleder oss til det øyeblikket hvor det klart. Ja. Og for en knockout, hun har slått det var så jevnt mellom Eikhoff, Røsland og Øberg, men hun har stått distansen, og det sa hun. Det fokus I år å klare å fullføre sesongen og slutte bra, sier hun. Ja, hun tappte jo verdenskuppen totalt I fjor på siste løpet, så klart siste hun... Siste stående? Ja, siste stående faktisk var det. Hun ledde jo inn der og hadde verdenskuppen totalt... Nesten klart her. Ja, det godt, godt hun setter disse rekordene for hver gang, for hvis ikke vet jeg ikke hva jeg skulle sagt, Ola, for superlativene, de ble brukt opp I Pokljuka en gang for flere uker siden. Det ikke så mye mer å legge til om Eikhoff egentlig, annet enn at vi kan bare registrere hver eneste rekord, og nye muligheter til å sette rekorder I morgen, for da det jaktstart med Tiril Eikhoff ut på start nummer 1. Ingen grunn til at hun ikke skal kunne ta den også. Da tror jeg sluttvignetten går her, så det vel på tide at vi runder av I også. Vi skal si med disse flotte bildene av Eikhoff I aksjon at hun har hatt en eventyrlig sesong, og så det så komplett! For det ikke bare verdenskøppen hun god, som hun var I fjor, men I år så var hun også god I VM, og vi har tid før Dagsrevyen til å ta et lite tilbakeblikk på det som skjedde I Pokljuka. Vi tilbake med jaktstarter I morgen. Takk for at dere var med oss fra Nove Mesto I dag. Holy Father, God gave the lands to all the nations. And the last one in the row was Slovenian. And there was nothing more. Ja da, det strålende. To ekstra skudd bruker hun. Det veldig, veldig gøy. Norge tar det, og det en historisk dag, for det første gang det en ankerkvinne. Litt, oi, det røyk på mannen. Og kantreffer dere! Fokusert Tiril Eikhoff, som lyst til å bli verdensmester I Pokljuka. Det kan hun fort bli her nå! Treffer fullt hus I dag. Ja, nei, altså, det Hun skyter 5-3 på siste stående skyting. Chevalier bommer, og da blir det trippel for Tiril Eikhoff. Gull blandet stafett, gull sprint, gull jaktstart. Gull, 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 Tiril Eikhoff. Jeg merker at jeg blir litt rørt når jeg blir tid. Yes! For et øyeblikk, for en fantastisk idrettsutøver. For et hode han har, Stulla Holmleigreid. Det helt magisk. Det en drømmedag. Fikk hit Stulla en klem og... Ja da! Ingrid Landberg-Tandrevold skyter fullt og tilbake der hun ønsker å være, nemlig I verdenstoppen I skiskytting. Jeg utrolig fornøyd og utrolig stolt. Og... Så jeg veldig fornøyd med en sølvmedalje. Ja, vi kan ikke klage, ass. Se på blinken og treff! Ja! Ja! Marte Olsbø Røsland! Ja, Petrosland! Det stafettmøte! Lena Petrosland kan melde seg på, men bommer der! Jeg heter Ida Lien, og jeg har blitt verdensmester. Veldig urolig, kjempeurolig! Han har skikkelig skjert! Og treffer! Og Norge har vunnet VM-gull på stafett I skiskytting! Oi, oi, oi! Harald! Gratulerer med dagen! Tror du han sett på? Jeg håper det. Her det Tiril Eikhoff som oppe på siden, og Marte Olsbø Røsland henvises faktisk til fjerdeplassen. Det litt symptomatisk med mesterskapet, men gratulerer til Ingrid, til Tiril og til Marte med et flott løp. Ja, gull nummer 100 I skiskytting I VM og OL. Åja, så kjekt. Om 150 meter eller så, så VM over. Og du den største av dem alle. Sturla Holmleigreid, VM-konge I Pokljuka. En... Then God said, okay, my poor guy, I give you a part that belongs to me. So it's Slovenia in some small words, very beautiful country, and Bleski Otok is the heart of Slovenia. A demonstration.